øynene, sant? Sånn. Ja. Sara? Du ligner på deg selv, fra 10 år siden. Du ligner litt på deg selv, du også. Du har virkelig funnet drømmemannen. Jeg kleder ikke. Du et sånn ordentlig, ordentlig fint menneske. Det finnes ingen moral lenger. Bare et tomt jag etter bekreftelse. Vi desperate, som skadedyr. Slik har vi blitt et land av forrædere. Vet at vi lever i Kali-Yuga. Det mørkets tidsalder som kjentegnes ved polarisering, hykleri, elendighet og sykdom. Kanskje du skal fokusere mer på det som bra, og ikke bare det som dritt? Nei, takk. Men noen ganger så har du litt sånn tanker som vanskelig å forstå. Det bare koker sin hodet. Så det som det masse puslespillbiter som ikke har noen plass. If your heart is a doorway, but there's nobody home. Når skjønte du at han egentlig var sånn? Har du forlatt virkeligheten fullstendig? Jeg forholder meg til fakta. Altså. Fakta? Hvor faen det du har fått det fra? Hva faen du? Men Jonas kan ikke reddes hvis alle rundt han tar avstand og bare hater han. Livet bare litt slitsomt innimellom. Men med deg så ting mye, mye bedre. Stream everything you love op NPO+.